Fullt navn? Mats Olavsen. Siste klubb? Selbakk. Og posisjon på banen? Spiss. Hvordan synes du det gikk i debutkampen her i dag? Nei, første gang var greit, og så starten andre gang. Så dabba det litt an i slutten av vi slipper inn tre mål. Og de siste 7 minuttene vel. Mm. Hvordan er det å møte et andre divisjonslag i forhold til hverdagen i tredje divisjon? Jeg merker ganske stor forskjell. Han har jo veldig bra kontroll på ballen og hva han gjør for noe, så løper mye mellom. Veldig tungt etter hvert. Hvordan ser du på din fremtid i Kvikhalden nå da? Nei, jeg får i hvert fall spille ut året nå, så prøver jeg så godt jeg kan og se om jeg blir videre i hvert fall. Blir du en fullgod erstatter for Jonas? Jeg prøver i hvert fall. Prøver alt jeg kan. Starter du på mandag mot Lisleby? Det tror jeg ikke. Jeg har karantene, så jeg tror ikke jeg gjør det. Lykke til denne høsten da. Ja, takk skal du ha.